så gjørt min bire løtt gonger fram av kongalai. Herren gjevur meie, birster oi mer glede, ber meg fram av kongalai. Trykka far, lai til himmas, englas namnet, og du regner rett. Trykka far, lai til himmas, ber og fram av kongalai. Ei tu gongur, trala ei longur, men fer fram av kongalai. Herren gongur vid her, englar voisa vi her, genga fram av kongalai. Trykka far, lai til himmas, englas namnet, og du regner rett. Trykka far, lai til himmas, ber og fram av kongalai. Trykka far, lai til himmas, englas namnet, og du regner rett. Trykka far, lai til himmas, ber og fram av deg, ber og fram av deg, ber og fram av Hjertelig velkommen til disse sangløtene vi Ebenezer kórinum. I kveld får jeg høre en egen sang. Vi får Eisini å få fylkespill av som miljøføren, som vi kanskje ikke vanlige pleier å ha vi. Tog ut over okkara vanlige spelare som så trofaste spela til Ebenezer kórinum, så har vi i kveld, eller der finnes Kara vi rattar da, jeg spiller elbass, vi da finnes Marsto og Odde Dros Østrø, jeg spiller violin, Kristine Avalia Cello og Katrine Olsen, hun spiller saxofon, og Morsten Johannesen spiller trommer. Og at rett sannsyn som vi får høre i kveld, så får vi Eisini at høre en stort bådskap fra Niels Pauli Nónstein. Just som hesa togene, i november måned har vi i mange år helt til Samfelagsmøtini. Det blir vært her i Ebenezer og Eisini oppe i Hødlen og Holts. Men i år ørvise. Som vi som mange øren, så vil det ikke Samfelagsmøtini i år, vegna korona og til at smittevanten så store til som folk savnast. Ebenezer kórinum pleier at glede seg til dette og ha en stor leiklåt i hese møter og synes til flere møter. Men jeg tror at det ikke vil så har vi valgt at ha en sangløtu her som så vil varspe ut. Og jeg vi hørt vi kåre Sinja sangen Trygga farlei, her Jens Andreasen sang solo. Og nå får vi da høre at hver sanger at rett. Den fyrre til en a cappella-sanger som heter «Å Kristus best». Og han om det som Kristus Min vån, min styrke, min sånger, min trøstere, og min sterske borg nekka av tog som vi har nevnt i sangen. Den settende sangeren en bøn om å vilja fylkjast ved Kristus, ävenläggans klette, kvila i honom och tjäna honom. Och solrötterna ut i sannsjonen eier Johanna Rasmussen. Kristus
Kom nu
Den neste sangren som vi skulle høre til «Ta finst ein vogn», og hetta om vognene i Kristus. Og i Hebreerbrevnen 6:9 stender, og i tarre vogn har vi ens og trygt og fast etter sjalarene, som fører inn om forrønge. Den 17. sangren «Lampeverdet som en tøkk, og lovprisen til Herren for krossens versk.
Vi läser i Bibeln om krossfästing Jesus här, att han var nälter med två rånsmän. Anna rånsmävren bär Jesus minnas tillsyn då han kom hem i himmelriket. Och Jesus svarar i honom att sannolikt ska du vara vid mig i paradis. Hända frasögn säger oss att det är bäst ett skick för oss och för oss till himmel och inte oss ger. Så där rånsmävren kan vi så stort om varsle, så kunde vi död komma till skick. Vi får nu att synja två sanger om just händan sannlägga. Fyrre sangren av Golgata her Jesus, her pastor av Nyland en spurning. Fer han, det vill säga Jesus, att minnas med ta bort i färra må. Sverre til ja, han hørte råp mot her, ur lantjon lostur Ta vi porsche stand i her, han fer at minnas med. Røddina og Jesus sannsjonen i brita av alle smitt. Og i settna sannsjonen en frelst og skyndare, sier settna ørende, «Ei kan rosa mer av tog gjørt etla sa. Tog verste einas fremor god, han tøtjena skal få.» Røddina Eli Smith.
av tui I gjørde etla sa Tui versti einans fremur god Han tøtjina skal få Hver vær I ei han Ui karlaika vel lette vi det best av rai Guds Ei frelstur syndare I 2006 var Ebenezer kår en fer I London. Ta var hessen sangren som vi får synge nå, sungen. Og her Ebenezer kår var pastor av en stor kåre og på 500 folk. Og her at jeg har med spalt I symfoniorkester som var 120 spelare. Ta var hessen sangren God to som okkon hevur eitt og vera. Og dette var en serie minningar og gløta. Må man säga att detta var framför först The Prom Praise I Royal Albert Hall. Den sättende sangren en solmer som ofta blir brukt som en kvöldbön. Ver to chamär, nu notten kymra. Hesen var uppronaliga ystor till en vimman till yrkärnon som la av dejastra. Tvärreglor sia, ta honor hjälp och tröst lengt framär. Hjälp hinna hjälpa leso. Ver to när. Oh
Vi får nu att synka en välkänd psalm som hever uppruna heiti av enskon. Softly and tenderly Jesus is calling. Psalmen skriver ut fra Matteus 11:28. Her Jesus sier, kom her til moin, öll tid og strevast og hava tungt a bera. Jeg skal gjeva til en kvil. Vi kjenner nekvar opptøkker av hessen psalme, med anna vi Amy Grant, Johnny Cash og Alan Jackson. Men henda utsettingen som vi færa a synja a kapella, det vil si utan lovfør. Røddina eier Susanna av alle, og at nå så kommer Niels Pauli Nónstein at hava en stuttan bådskap til dere. Ja, og lunchast etter bedre tøyon, gjør vi ikke det? Og lunchast etter bedre tøyon. Hatta en kjensla som bor øyla djupt i øygon. Lunchast etter bedre tøyon. Ørvise og bedre tøyon. Og vil de engst at det var samfelagsstevna nå? Ja. Og vil de engst at omstøvnar i øgra land, og ikke minst i Europa, så som vi hører tøyentene, var i ørvise enn det nå. Og lunchast. Og til en djup og langsur og i alle mennesker etter bedre tøyen. Tykker så løsner ser mynden ut ta i de beste tøyene komme. Lorsa? Nå sa i nudjan himmel og nudja gjør,
Tog hin fyrre himmelen og hin fyrre gjøren var færre bort. Og hevur var ikke langer. Jeg sa hin heilige sted, hit nutja Jerusalem, komma ned av himle fra gode, til Jordan som broer, og jeg prutt for brukka med søgnen. Og jeg hørte rødt fra hasetten. Hun sier, hikk, hikk, bostaver gods til menneskene. Han skal bygge til heimen. Og det skal være folk hansere, og god sjølver skal være tjateimen, og være god tarra. Han skal torska kvart tarra av egen tarra, og degen skal ikke være langer, og kvart i sorg, skrudj eller pyna skal være langer, tog hit fyrra færre. Det hattar som går landjast etter, og går landjast etter bedre tøyen, og etter en bedre steg. For det første leser går her er at God, han skal gjøre nega nøyt. Han skal gjøre nega nøyt, han skal enda nøyt alt det som dere har opplevd og suttja av hese gjør. Og å lese at havet skal ikke langer, og det kan være at anker sjåmen i midten her som sier at det er ikke så hyggelig. Men det havet er et symbol på at det er demoniska. Det er i Bibelen i avgjørende, og det er ytla, og det er hundalige som kommer opp på havet. Havet skal ikke være langer. Opprånen, kjeltan til det andre, er ikke mer. Det er nødt til å komme, det er god, han gjør noe nødt. Og så leser jeg om denne stegen, at han er prutter, akkurat som en bror som skal møtes hos noen brukkomme. Det er estetiska, sankrum, litener. Kjenslan er å være kommet opp av plass. At være i middelen folk som er i elskede og godtidsen av gode for Jesus er skuld. Det er her, og jeg kan ta er. Her er alt det vekra som hoksast kan. Her er det beste sankrum. Her er det beste yrkjengene. Her er alt det som hører til det estetiska, som er vekkust og hodtakende, til god sjølvor er kjeldan til alt det. Og havet er ikke langt. Og så leser jeg som nummer 2, at dette er bostav og gods. Det er her som god skal kjalta, og så ikke at bostav og gods, han kommer omanfra og nyer. Den nødja Jerusalem kommer av himle og nyer til menneskene. Hikk, bostav og gods til menneskene. Og hvis det er noe som går til langst etter, og jeg kan alle tøyer, så er det menneskens fall. Så er det at kunne bygge og i midtelen sitt folk. Og han har gjort det. Han gjør det for ossesmenn, og vid at jeg tar og lese om Jesus, så stender om Jesus at han ble holdt, han ble menneske, og han tok bosted. Han kjalta i. Okkar av midtelen. Og han var fotler av nøye og av sannleika. Og på samme måte så tykker her, at god han kommer nyer for at kjalta tjasene folk. Men Jesus var i sluttet tog i så foran. Men her er mynd av en gode som teker bosted. Han får være her. Og de skulle være folk hansere, og han skal være god tarra. Hatta her er likla år i jøkken alt gamla testamentet. Du skal være god okkara, sier ussesmenn. Og vi skal være folk ut. Hatta det som god vil. Hatta det som god langest etter og syne hjärsta. Det går hvordan blir man folkgods? Ja, Jesus han ble holdt, han kjalta i okra midtlån. Han kom til sin egne stendet, men det ville ikke vite av honom. Men så stender at så mange som tok imot honom, taimon gav han mått, ratt, autoritet til at være vøttengods, å være folkgods. Så folkgods blir man i jøkken Jesus, og i jøkken krossen, og trunna av han. Og så det sørste, det tredje. Hetta nudja stegi og hetta nudja tøyon er ein kjenslelige og likamlige groande tøy og kjenslelige og likamlige et groande steg. Lødder Gemeshela sender han skal torska kvartare egen tarra. Det er han som gjør det. Han som du kjenner og gjør Jesus personlig. Det er han som kommer til tøyen. Og det er han som kommer til tøyen. Og han torskar
först tar. Det mest är det att jag vill gråta alla tøyna och han får torska alla tøyna. Men det är mynt av att harren är definitivt slutt till en tøy som är färre och det höjer till ta farne tøyna. Sorgen är borstor, han skal torska tarne. Dejon är inte långt, det har inte skillnader i mittlen god och hans herra folk. Och sorgen, skrudgene och pøynan som man kan känna till här, de höra en fallnon och farnon heime till. Det är färre. God han skal åka sitt folk. Det går så lätt att jag inte förskräcka av det ytla och till motgående som jag kunde uppleva och jag kan åka lov och Eisini i hesetui. Lätt jag inte missa det eviga ur action. Miss inte detta lyfte från Jesus om att komma åter och lyfte om att en nudge stäver och en nudge tøy skal komma som är bättre, som är han bästa. Lätt jag långjast efter heson stenen, lätt jag långjast efter tøy väl och väkert. Vi vån. Grupa hesa vånen som tycker Eisini var sunt om i kårena. Det finns det vån. Och till sist tar jag komma hem. Och gå färre här. Till här och i alla troan och alla inskjur vi är uppfyllt. Och God ska mätta och hon också mättas av att suttja han. Låt dig hålla fast vid det. Att en nudge stäver kommer, en nudge tøy kommer för Herrans folk. Till hans lyfte och en kvill tøy. Så för jag tacka för i kväll, vi får be en bön. Och att have sunt i 18 år. Men låt det gå be samman. Om att det går varva det händer här, dessa vånorna och troarna, att Herren får komma, han ska göra allt väl. Låt det gå be samman. Herre Jesus, och tacka till er hjärtaliga för att du blev människa. Och tack för att det ständer att du är fotler av nöj och sannlägga. Och tack för att lärarsignen som såg det, har upplevt att du är han god som yngste att tjalta och byggva i mittlen till folk. Tack för att du giv ödlen som tryggva att ge rätten till att vara till folk, att vara godsböt. Och herre, tack för hese här storslidne sjånerna som och Eisini får lov till att suttja i uppenbarelsen om en nudjan himmel och en nudja jord. Tack för att allt här ringa är färdigt att omta. Tack för att du ska vara här i mittlen till folk, du ska ta bostad i mittlen. Och det skal omkant vara skillnad av vår sorg eller pøyna, långsel attor. Du skal fylla allt och ta farna, ta gamla och fallna forstøy færre. Tack för dessa vanorna, vill du fylla och gå vid den antas och gå grupa henne och glädjas i henne Eisini och i torrfören ens väl och gåen tøyen, ta bygrum och i Jesu navn. Amen. Vi öll i Ebenezer kårinum under tryggare Laslo av Jens Christian Gottesen för att tacka för okkon hesfe. Och vi är tacksom för att jag har finnit detta höve att bära glädjebåskapen fram, jöken sang och tonleik och tal. Omframt kår och kårlejare så har vi av tangenton i kväll haft Johan Savale, Finnur Marstein och Henry Olsen. Vi färra att ända vid sangen The Holy City, eller Jerusalem som vi känner. Av påskon 2011 har vi så häppen vid Ebenezer kårinum att vi var i affär till Israel. Och hesner sankeren har vært til helt særlig god og rik minner for oss. Solrøttene og hesen sangen eier bare tinsker. Svøvne byrstist, ein drømmasjon så gå. Jeg sa meg i Jerusalem, vid templet her stå. Jeg hørte bøten i sunko, men det tykte som til vær. Jeg var englar rødder sendo, av himligator svär. Jag var englar rötter sendo,
statur dreymur mun, ui tuni hvers ljó. Ta tagna I Hosianna, tei smav og sung og frå. Ui gatu fyrir solen kvar, vær dimme kalt og råd. Ta skudji som av kross I stai, av fjärun hedji håd. Ta skudji som av kross I stai, av fjärun hedji håd. Jerusalem, Jerusalem, synge fra himnas strand. Hosianna, ui högsta, nu kongur til Og atur skiftes myndinum som nudjvær gjøren ta. I sa en halga stegin vil lysens vatnan la. Guds ljós Guds